forskjellige åpninger av debatten. Her er den første. Velkommen til debatten som skal handle om at kommersielle konsern, eid fra skatteparadiser og av investeringsfond, skuffer inn skattepenger som skal gå til velferd. De som driver med internhandel, konsernbidrag og tilbakeholdende overskudd, vet du. Og de som blir mange millionærer, ja kanskje til og med milliardærer, på offentlige tilskudd. Vi kan kalle dem velferdsprofitører. Det var den ene åpningen. Her er den andre. Velkommen til debatten som skal handle om de private som stiller opp når det er pandemi med testing og vaksinering. Om de private som er på plass over natta med asylmottak for ukrainere, og de private som passer barna våre sånn at vi andre kan gå på jobb, som får barnevernet til å gå rundt. De samme private som venstresiden vil strupe og kaste på dør. Ja, velkommen til deg, Tobias Drevland Lund. Du er stortingsrepresentant for Rødt. Hvem skal kunne drive asylmottak i Norge? Jeg likte den første åpningen din best, Fredrik. Rødt mener jo i utgangspunktet at man ikke skal kunne tjene penger på å drive velferdstjenester, og vi burde ikke heller la kommersielle aktører tjene seg rike på folk på flukt. For til syvende og sist er det det her det handler om. Det handler om hvordan var det vi skapte velferdsstaten Norge, hvordan var det vi bygde ut velferdsordningene våre. Det var jo ikke Norlandia Care Group, det var jo ikke Dr. Drop-in som gjorde det, men vi gikk sammen i fellesskap og skapte en velferdsstat, og det tror jeg også er løsningen på det her. Vi skal ta imot ukrainere i fellesskap. Da må fellesskapet stille opp til offentlige og ideelle private aktører. Akkurat. Arnfinn Nordbø, velkommen til deg. Du er kommunikasjonssjef i Hero, som altså da er eid av Norlandia. Dere er et kommersielt selskap som driver med asylmottak, er størst i landet. På det, ja, etter forrige flyktningkrise så ble fasit 44 millioner kroner i overskudd for Hero. Det er 3,6 millioner kroner i måneden i overskudd. Hva forteller det deg? Altså, det er jo en del av historien er at det her og tjente penger i 2016, og så tappte man millioner i tre år etterpå, så dette er jo en veldig uforutsigbar sektor der det går veldig opp og ned. Men det er jo derfor at det er veldig klokt av staten å ikke selv ha en enorm beredskap som koster veldig mye, men kunne bruke private og kommuner og ideelle, alle som ønsker å bidra da, til å kunne ta de toppene som kommer. Og her og vi har drevet asylmottak i 35 år på oppdrag av staten UDI, og ha et sterkt engasjement for flyktninger, og vår tidligere nå avdød leder, tidligere faktisk SV, ikke Rødt, men SV-politiker, Arven Boskel, kom selv som flyktning, og det gjenspeiler hele kulturen hvor vi har et hjerte for flyktningene. Jeg har selv, kan jeg si, og bodd og jobbet i Ukraina i flere år, har et ekte engasjement for at de ukrainerne som kommer her skal få et veldig godt tilbud, at de skal få et godt tilbud når de kommer, at tjenestene leveres når tjenestene behøves, og ikke sånn som Rødt kanskje legger opp til da, at det private er borte, så har du ikke beredskapen, og så plutselig så er ikke tjenesten der når man behøver det. Emilie Engemel, justits- og beredskapsminister for Senterpartiet, velkommen. Takk. Vi går tilbake til dette 2015-året, tenker jeg, for det var jo sist, det er egentlig det vi har å sammenligne her, altså flyktningeåret. 44 millioner kroner i overskudd for et selskap som Hero. Hva synes du om det? Det var en diskusjon etter 2015 om noen hadde skodd seg litt vel mye på den krisen. Og det er jo erfaringer som man har tatt med seg videre, og det er gjort noen endringer i hvordan man inngår kontrakter etter det. Og det har jeg har vært opptatt av å forsikre meg om at UDI er oppmerksom på at prisen man betaler skal stå i stil til tjenesten man leverer. Samtidig så har jeg vært helt... Og hva mener du med det? Det jeg mener med det er jo at det må være et overskudd som de private tar ut, som gjør at de får noe betalt for den jobben de stiller opp med, men som ikke gjør at man får en helt uforholdsmessig type utbetalt profitt, ikke sant? Så, la oss forholde oss til det vi vet da. 44 millioner, er det uforholdsmessig mye? Ja, det kommer jo an på hvor omfanget av virksomheten de har satt i gang. I det tilfellet vi står i nå, så har vi jo hatt behov for å få masse mottakskapasitet veldig, veldig raskt. Da begynte UDI med å henvende seg til de man har kontrakter med fra før, som blant annet Hero, som er private, fordi de klarte å levere veldig raskt. Jeg bare prøver å finne ut hva du egentlig mener. Mener du at de skal tjene litt mindre? 44 millioner er et beløp som sier lite når du står helt alene. Og etter 2015 så mener jeg at det var riktig at det var noen diskusjoner om enkelte aktører som kunne ha skodd seg veldig mye på den krisen. Hvorfor formulerer du deg på den måten det var riktig å ha noen diskusjoner? Kan du ikke bare si hva du mener? Nei, jeg mener at det ikke må være for mye overskudd, men jeg synes også det er feil med Rødt sin tilnærming, som er at man ikke skal tjene penger på dette i det hele tatt.
både kommunene og de private vil få overskudd hvis de får anbud som innebærer at de får det. Og den muligheten mener jeg at vi er helt avhengig av hvis vi skal klare å få kapasiteten. Ja, så jeg prøver å forstå deg. Altså, du mener resultatet de fikk etter forrige flyktningekrise var for godt, så det var for mye da tjente de for. Det er ikke bare Hero som er en leverandør her. Nei, så det er jo et marked, og UDI lyser ut anbud. Det er flere kriterier som vektes der. Det er pris, det er kvalitet, og da må man jo finne en balanse mellom den kvalitet som leveres og den prisen staten skal betale. Ja, det er jo en selvfølgelighet. Og det er en selvfølgelighet, men Rødt sitt alternativ må jo være noe helt annet. For hvis du ikke skal ha anbudsrunde på dette, så ja. Betyr jo det at staten må ha offentlig beredskap. Det har vi ikke, det er dyrt. Jeg spør jo, så hadde vi ikke klart å løse de utfordringene. Jeg spør deg jo fordi du var ute i Nasjonen i går og sa at du vil begrense profitten til private flyktningemottak, og da spør jeg jo, som jeg må, hvor mye da? Det jeg sa til Nasjonen, det var at vi må ikke la overskuddet bli for høyt, og som du har helt rett i, så er jo det et relativt begrep, hva man mener er for høyt. Rødt mener at man ikke skal ha noe overskudd i det hele tatt. Det jeg sa til Nasjonen var at noe overskudd får man. Ja, nei, det må jo stå i stil til det man leverer. Det er jo et spørsmål som man må se i sammenheng med den kontrakten som leveres, og det er tillit til at UDI gjør på en god måte. Ja, ok. Greit, Daniel Sørli, du er gründer og daglig leder i den private legetjenesten Dr. Drop-in. Du har allerede vært på vakt for å avlaste flyktningesituasjonen. Hva skjedde? Nei, søndag for 10 dager siden så ringte Ullensaker kommune. De hadde kommet i en akutt krise med flere hundre flyktninger som hadde kommet kjapt. Den lokale legevakten klarte ikke å ta unna det behovet som var for helsetjenester, og de lurte på om vi hadde mulighet til å stille opp på kort varsel. Så i løpet av et par timers tid så hadde vi etablert en legeklinikk som tok imot flyktningene ute på hotellet i veldig godt samarbeid med de lokale sykepleierne fra legevakten og ambulanse og politi. Og hva oppga kommunen som grunnen til at de ringte deg? Nei, de hadde gitt meg et forvarsel i uken i forveien og sa at det er mulig, vi vil trenge bistand fra dere. Og jeg tror grunnen til at de ringte nettopp meg var fordi vi også har bistått Ullensaker kommune med testing av covid gjennom hele pandemien. Ja, jeg kan jo opplyse om at det morsomme her er at Ullensaker styres av Arbeiderpartiet, og der sitter altså Eivind Jørgensen Schumacher og er ordfører. Han var hjertelig invitert hit i kveld, men da han skjønte hva temaet var, så ville han ikke gitt. Hva ville han at du helt konkret skulle være? Ikke sant? Litt av historien her er at han ville ikke belaste de kommunale tjenestene når det kommer flyktninger, og da tyr han til private. Det er egentlig det handler om. Ja, de trengte akutt en ekstra kapasitet for å ta unna det behovet som var, og hadde ikke mulighet til å dekke det selv med den bemanningen som var. Ja, og det jeg tenker er viktig i denne debatten her, er om det offentlige virkelig skal bygge opp en kapasitet og en beredskap til å håndtere enhver slik situasjon som oppstår. Ja, mener du at det skal stå tomme asylmottak når det ikke kommer flyktninger? Altså, vi må jo sørge for at vi har planer for å kunne skalere opp, kaste oss rundt i situasjoner som nå. Nå er vi alt for sent ute, og da skjønner også Rødt at vi må bruke flere aktører. Men så er det jo viktig for meg å oppklare noen begreper. Det betyr at nå er det aller viktigste at vi tar imot flyktningene, og så må vi se på hvordan politikken skal være på sikt. Skal dette bli enda en gullgruve for kommersielle aktører slik at de kan tjene seg rike, eller skal dette være noe som vi tar ansvar for i fellesskap? Ja, så akkurat nå innser Rødt at man trenger de private. Ja, men det handler om at vi har jo ikke hatt en god nok beredskap, vi har ikke hatt gode nok planer for å skalere opp i offentlig eller privat ideell regi. Men jeg må bare rydde opp noen begrepsbruk her, for at vi sier jo privat om hverandre, det gjør jo disse her helt bevisst, men det er veldig stor forskjell på å være en kommersiell aktør som tar ut utbytte fra et overskudd, eller om man er en ideell aktør der noe av, altså, der alt går tilbake til drift og går tilbake til gode lønns- og arbeidsvilkår for de ansatte. Det vi ser nå er en kommersiell ensretting i velferdsstaten, innenfor sykehjem, innenfor barnehage, men også nå innenfor asyl- og akuttmottak, for at Nasjonen kunne forrige uke skrive at 37 av 43 mottak er jo nå drevet av kommersielle aktører, her og aller fleste kontraktene. Hvorfor vinner de? Fordi de kan gå lengst ned på pris. Da presser de ut store ideelle aktører, som blant annet Norsk Folkehjelp, Røde Kors og andre, som sier at de ikke går inn i anbudsrunden på asylmottak. Ja, husker du hva jeg spurte om først? Ja, jeg prøver å si. Nei, vi må bruke alle når vi er der vi er nå. Ja,
flyktninger kommer jo ikke dessverre i en forutsigbar strøm. Nei. Det skjønner vi. Det så hvis du vil at det offentlige skal drive asylmottak, så spør jeg, skal det da stå en haug med tomme asylmottak ledige inntil neste flyktningstrøm? Men eller hva er planen din? Det vi kan spørre oss er, hvorfor kan de kommersielle aktørene kaste seg så fort rundt? Jeg mener at de offentlige også kunne gjort det samme, for det har jo ikke noe å si. Jeg var på Scandic Helsfyr forrige uke. Det er drevet av en kommersiell aktør. Men hvis de kan kaste seg rundt, så skulle også det offentlige kunne kaste seg rundt, og det handler jo litt om hvordan planer og hva vi har til bånd for hvordan vi takler sånne kriser, og vi har vært for dårlig forberedt, og da har de kommersielle aktørene fått utnyttet dette. Skal det være midlertidig ansatte på løsarbeidekontrakter, eller hvordan skal du ordne det? Nei, med gode lønns- og arbeidsvilkår, og det er derfor også det er viktig at vi ikke har et system, et anbudssystem, der pris er det viktigste, og der man presser ut seriøse aktører, og det er useriøse aktører, Fredrik, kommer inn i markedet, Klassekampen i dag, kan du beskrive et tidligere rusinstitusjon i Tvedestrand, som har fått mange, mange klager fra statsforvalteren, som du kanskje kjenner til, men nå likevel har snudd seg om og blitt et akuttmottak som kaster ut de siste narkomanene som var der, som behøver den hjelpen. Men nå skal de også prøve seg inn i asylbusiness-bransjen, og det er useriøse aktører som Hero inngår kontrakter med gang etter gang. Vi må ha større kontroll på hvem som faktisk får disse kontraktene. Jeg vet ikke helt hvor vi skal begynne, egentlig, fordi for det første så er det jo regjeringen som vil legge ned fritt behandlingsvalg, som gjør at rusinstitusjoner må legge ned og finne andre ting å gjøre. Det er det ene. Det andre er at politikere ofte har en tendens til å snakke om ting de egentlig ikke vet så mye om. Så jeg kan godt si det sånn at jeg tror ikke ut i det hele tatt nesten har sittet så mye på pris nå. Det har handlet om at Hero og andre har klart veldig raskt å snu seg rundt og levere innenfor. Hvorfor er det og ikke kommunene? Nei, jeg vet ikke. Med en gang vi så det var i krig, og nesten før vi så at det ble krig, så hadde vi beredskapsmøter, og vi satt i Hero og planla for hvor vi kunne starte. Vi snakket med tidligere ansatte huseiere, vi begynte å legge planer, og var tidlig ute. Jeg tror private har et insentiv til å levere, og vi har i tillegg så har vi et samfunnsoppdrag som har tatt på alvor i mange år fra UDI, og de stoler på oss. Og vi ønsker å vise at vi er til å stole på, at de kan lite på oss, og at vi løser problemene når de... Og det insentivet, det heter penger. Ja. Og det heter å hjelpe, og det heter å ha... Det går an å flere... Altså, du kan både ha et ønske om å tjene penger og gjøre godt, og det kan jeg love deg at våre ansatte, så jeg er veldig stolt. Ja, jeg sa ikke at det sto i motsetning til noe. Rødt kanskje skulle få invitert de til å komme, og så fått se hvordan ansatte hos oss brenner for flyktningene, og brenner for saken og gjort det i 35 år, så skulle det blitt forhåpentligvis nødt hjertet ditt også, Tobias Revland. Ja, altså jeg møtte jo de flotte ansatte på Scandic Helsfyr i forrige uke. Det er veldig flotte folk, men så sitter jo Adolfsen-brødrene på toppen og eier det konsernet som du også jobber for, og skuffer inn 9,7 milliarder kroner er de gode for. Og jeg tenker at når velferd har blitt butikk, det er ikke som å drive en viss annen butikk. Jeg har jobbet i butikk selv, det er annerledes å selge melk og brød, og det å ta seg sårbare mennesker, kanskje noen av verdens mest sårbare mennesker som disse flyktningene er, da må du ha en intensjon om å faktisk hjelpe. Da må det være intensjonen om å faktisk hjelpe mennesker, ikke å tjene seg rike, sånn som noen av dine er. Jeg vet ikke hvorfor du er så sint, men jeg skal bare veldig raskt si at i snitt de siste tiderne har Hero hatt et snitt på 2,5% overskudd, og tappte også millioner tre år etter hverandre etter den forrige. Og det er det. Altså, vi skal snakke om det senere her. Velferdstjenesteutvalget la fram en rapport for drøyt et år siden, som nettopp så på private aktørers rolle innen velferd. Og de konkluderer med, når det gjelder asylmottak, at der går det jo sånn. Og inntjeningen til asylmottakene, den går sånn. Den følger egentlig flyktningene. Ja, så og når det er sånn, så betyr det at nå, når det kommer mange flyktninger, da blir det Klondike. Sånn er det. Nå, i den situasjonen vi står i, så har vi jo en flyktningkrise som er større enn Norge har opplevd før, sannsynligvis. Da har regjeringen vært opptatt av at vi må spille på alle de gode kreftene i samfunnet. Vi må ha med de private som faktisk er en viktig ressurs her nå. Og så tror jeg alle er enige om, jeg tror nesten alle sider her kan være enige om at de private ikke må tjene så mye at folk begynner å rynke på nesa av det, ikke sant? Det er jo det som ligger til grunn for de kontraktene UDI inngår, men uten de private så hadde vi sannsynligvis ikke klart å skaffe så mye mottaksplasser som vi har gjort nå. Så må vi også ha med det offentlige og de ideelle, og derfor så gjorde UDI det sånn at i den første anbudsrunden gikk ut, skaffet 8000 plasser veldig raskt. Jeg er veldig glad for det, for det betyr at vi nå har et sted å hjelpe de over 9000 flyktningene som ifølge politiet allerede har kommet hit. Mange av de er i privat hjem. Og så har de i runde to, som også allerede er avsluttet, så gikk de ut og sa kommuner, ideelle, meld dere, vi ønsker alle inn her. Og det er sånn at vi må jobbe sammen. Vi kan ikke være så unøyanserte som Rødt legger opp til. Da hadde vi ikke klart. Men ønsker du at flere kommuner skal drive med, holdt på å si, helårs
det er liv laget for å ha beredskap for 100 000 flyktninger i en over år hvor vi har hatt mange færre enn det. Rødt vil jo også ha et mye høyere antall flyktninger til Norge på generelt grunnlag, ja. Så det hører jo med til debatten. Ja. Nå har vi hatt historisk lave ankomster, og det hadde vært en veldig, veldig høy kostnad for staten om vi skulle hatt beredskap for det. Men da hører jeg at du vil ha et system basert på private, du vil bare at de skal tjene litt mindre. Jeg vil ha et basert, jeg vil ha et system hvor vi spiller på de offentlige, de ideelle og de private, og ikke minst frivilligheten, som også er viktig her. Det er jo som ønsker seg godt vær. Altså, hvem vil ikke det? Ja, men i den krisen vi står i nå, så ser vi at alle disse er viktige. Vi har jo mottakssenteret på Råde, for eksempel, hvor du har både private aktører, du har sivilforsvaret, du har politiet som jobber sammen, og det er vi nødt til å klare hvis vi skal løse denne krisen. Du, Daniel Sørli, pandemien er også et stikkord her. Alle som sneiet innom Gardermoen så jo at du tjente penger. Ja, vi hadde et stort oppdrag for Rundsaker på Gardermoen. Men jeg stiller meg altså undrende til om det er mest nyttig og det beste for skattebetalerne om det skulle vært en offentlig beredskap for til enhver tid være klar for å ta imot opp til 10 000 mennesker om dagen som kanskje har fått et virus i utlandet. Ja, så, men det er ingen, altså, så her mener du egentlig som gjeld da, at her er alt bare fryd og gammel. Alle får sitt og alle er fornøyde. I dialogen vi har hatt med de kommunene vi har levert tjenester til, så har vi vi har fått de kontraktene fordi vi har vunnet anbudsrunder som er godt skrevet av det offentlige, og det offentlige har fått den aller, aller beste prisen for de tjenestene fra oss. Det er ingen andre som har fått så gode priser som det det offentlige har fått gjennom pandemien. Jeg har jo lyst til å legge til at det er jo, jeg er faktisk litt enig med justisministeren at det er ingen som ønsker ellers privat at det skal være veldig stor overskudd. Det må være et visst overskudd, men det må være utrolig. Men så må private ha en viss drift i bunn for å kunne trå til i sånne situasjoner som nå, for å trå til i beredskapen. Det gjelder Dr. Droppen, det gjelder oss. Hvis vi ikke har noe drift i fra før, så kan vi ikke trå til noe. Så det er viktig at private ikke utraderes sånn som Rødt ønsker. Ja, og så vil jeg legge til at når UDI, som ansvar for asylmottakene, inngår kontrakter, så er det også viktig at vi forsikrer oss om at den kvaliteten som man har avtalt faktisk leveres. Og det har også UDI gode systemer for, sånn at ikke de private kan ta ned på kvaliteten og på den måten få mer overskudd enn det egentlig var tenkt. Så det er ting vi er opptatt av. Så hvorfor få useriøse aktører som i Tvedestrand, eller som museet Room to Rent i Sarpsborg, som nå kastet ut en gammel kreftsyk mann? Ja, de er ikke her, så det blir vanskelig å diskutere. Nei, men poenget er, de er, og så la oss leve i realiteten da. Hva er det viktigste for en kommersiell aktør? Jo, det er å tjene penger, det ligger jo i bedriftsnatur. Og så lurer jeg litt på til justisministeren, hva er litt penger? Hva er lov å tjene? Er det 44 millioner, sånn som Herøy hadde overskudd? Er det 100 millioner? Hva er grensa? Det er jo det jeg har forsøkt å få svar på. Hvordan kontrollmekanismer har man for å sjekke? Fordi UDI sier at de har ikke gode nok ressurser til å sjekke hvem som faktisk får kontrakten akkurat nå. Justisministeren peker på UDI, så da lurer jeg på hvem som faktisk har ansvaret. Bare siste forsøk å få svar på det. Det er veldig lett å få rødt og tallfeste hvor mye det er greit å tjene, fordi svaret er null. Men når man inngår kontrakter på anbud, så vil jo det naturligvis variere, fordi at det er forhandlinger mellom selskapene og UDI, eller kommunene og UDI, hvor begge parter har en interesse at man blir enige om noe som gjør at man skal levere tjenester av kvalitet, og at man at UDI, eller staten da, betaler for den kvalitet som leveres. Kan jeg raskt opplyse Rødt om at UDI er en veldig profesjonell innkjøper, som er veldig flink faktisk å holde marginene veldig lave. Ok, da gjør vi et skift her. Tusen takk skal dere ha. Og før vi går videre i sendingen, så minner jeg om at vi også finnes i NRK TV. Der kan du gå inn og se alle sendingene våre. I budsjettavtalen mellom SV og regjeringen står det at det innen mars 2022, altså egentlig nå, skal nedsettes et offentlig utvalg som skal utrede hvordan kommersiell drift kan utfases i ulike skattefinansierte velferdstjenester og legge fram en egen nullprofittmodell for hver sånn sektor. Men det er som jeg sa her, bare et drøyt år siden et offentlig utvalg la fram en 600 sider lang rapport om nettopp private aktører i velferdsstaten. Og der kom det fram blant annet at det offentlige kjøper inn velferdstjenester for 30 milliarder i året av private. Og som vi kan se her, så utgjør private ca. 10-11% innen spesialisthelsetjenester, det er jo sykehus da, og kommunale helse- og omsorgstjenester. Og så er nesten halvparten av barnehagene våre private. Så godt som alle arbeidsmarkedstiltak drives av private, 9% av friskolene drives av private, og drøyt halvparten av asylmottakene drives av private. Og før vi fortsetter debatten her, så er det også greit å ha med seg at de
kommersielle aktørene står for da rundt 11%. Det er den lyseblå og den grønne feltet i kaka her. Cirka 11% av driftsinntektene til Velferds-Norge. De om lag 1200 private, jeg vet det blir mye tall her, men de drøyt 1200 private aktørene fikk i 2018 et samlet overskudd, det var alle sammen, etter skatt på 1,1 milliard kroner. Og så til slutt, hva tjener de? Ja, det viser seg at hvis man ser på driftsmargin, så tjente disse foretakene sånn cirka 4 kroner i snitt per 100 kroner de omsatte for. Og driftsmargin, det betyr altså, altså hvor mye selskapet sitter igjen med etter kostnader. Så vi ser her at det er mest penger å tjene innen barnehager og spesialisthelsetjenester, og ikke fullt så mye innen asylmottak og kommunale helse- og omsorgstjenester. Og så er det veldig mange måter å regne lønnsomhet på, og det regner jeg også med at vi kommer innom nå. Kirsti Bergstø, du er nestleder i Sosialistisk Venstreparti. Det er dere som har fått gjennom dette kravet om et nytt utvalg. Rett etter at du har brukt masse skattepenger på å finansiere et utvalg som skrev en 600-siders rapport. Hvorfor? Så det forrige utvalget, velferdstjenesteutvalget, det handler jo om å gå gjennom pengestrømmene, forfølge dem, se hva de brukes til, og som slo fast at 1,1 milliard brukes til kommersielle private. Det var jo et arbeid som kom i stand, fordi SV var utålmodig og krevde at her går man pengene etter i sømmene og ser hvor de blir av. Hva er det av skattepengene våre som ender opp i skatteparadis, og hva er det som går til velferd? Men det utvalget som skal settes ned nå, det er jo et helt annet type utvalg. Fordi der har vi fått gjennomslag i budsjettavtalen med regjeringen, at vi skal sette ned et utvalg som rent konkret skal se hvordan man kan lage nettopp nullprofittmodeller i velferden. Hvordan skal vi ha et regelverk for barnehager der det ikke er lov å ta ut profitt? Hvordan skal det se ut for du vil ha en oppskrift, en dreiebok på hvordan du kan gjøre det. Ja, ikke bare det. Vi skal rett og slett gå rett i kjerna og få svarene. Og det er rett og slett fordi at det vi er nødt til å gjøre, se på barnevern, se på helse, se på barnehager, og det utgangspunktet vårt, det er jo at omsorg og omsetning, at barnehager, bestemor og butikk, det henger ikke sammen. Velferd og profitt, det er ikke noe som henger ihop, men vi er nødt til å se på lovene, hvordan er det vi skal gjøre det, rent konkret og i praksis, og det skal det utvalget gjøre. Ja, du vil ha en oppskrift. Ole-Erik Almli, du er administrerende direktør i NHO. Hva mener du, hvilken skjebne bør dette utvalget lide? Nei, vi har sagt at dette utvalget bør legges bort. Vi ser det godt på oversikten din her, og vi hører det også når vi møter Dr. Droppin og Hero, at vi har jo mange som bidrar til å løse velferdsutfordringene i dag. Vi så det under koronaen, hvor testing, sporing, vaksiner ble gjort av private, godt samarbeid med offentlige. Så derfor så sier vi hvorfor i all verden begynne å jobbe med velferdsutfordringene ved å ta bort de som skal hjelpe til. Og hvorfor har slike prinsipper at du ikke skal ha overskudd? Jeg vokste opp i et samfunn hvor at hadde en bedrift som gikk i overskudd i mange år. Den viktigste bedriften der, det var velstand. Så begynte den å gå nedom og hjem, og det var et samfunn som ble utmattet. Så han sier, hvis det er problem med overskudd, prøv underskudd. Så vi er nødt til å jobbe med disse tjenestene og ikke mot dem. Cecilie Myrseth, du er stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Er det virkelig Arbeiderpartiets politikk å kommunalisere og at det offentlige skal drive alle barnehager her i landet? Det er Arbeiderpartiets politikk at vi skal bruke så mye som mulig av fellesskapets midler til å gi gode velferdstjenester til folk i hele landet. Vil du prøve en gang til? Er det Arbeiderpartiets politikk? Nei, jeg står fremdeles på det jeg sa. Det er viktig å bruke fellesskapets midler riktig. Og det mener vi at styres best av kommunestyret, av storting, av politiske vedtak, i stedet for mange styrerom. Så hva mener du dette utvalget skal gjøre da? Altså nå kommer dette utvalget, og mandatet og sammensetningen er på trappen. Og da vil vi jo få en del svar, muligheter som vi da eventuelt skal ta stilling til når det kommer. Og så er det jo veldig mange ulike sektorer her som har ulike finansieringer, ulike innslag av private aktører, men det aller viktigste for Arbeiderpartiet, det vi har gått til valg på også, det er jo å stoppe den privatiseringsiveren
som den forrige regjeringen hadde, som vi nå ønsker å heller styrke de offentlige sykehusene, lokalsykehusene, og gi tilbud til alle. Bare hjelp oss og velgerne å forstå, hva er forskjellen på dere? Men nå er vi enige om at vi skal sette ned et utvalg. Det er jo en avtale. Ja, det er det åpenbart det, ja. Men hvor, hva er det, når det gjelder hva det utvalget skal føre til, hvor er dere uenige? Ja, nå må jo først utvalget få lov til å legge, få, bli satt sammen, også få på plass det mandatet, så kan vi jo diskutere om man er enig eller uenig i mandatet når det er lagt på bordet. Ja, vi kan, mener dere ingenting? Men mandatet må jo først komme, vi må jo se hva som står i mandatet før vi kan se hva man er eventuelt. Og det er jo det som er interessant her, fordi at det vi har fått gjennomslag for, det er at man skal sette ned et utvalg, man skal jobbe frem nullprofittmodeller, da får vi svaret på hvordan de politiske grepene må tas. Om vi er enige om de politiske grepene for fremtiden, det tenker vi får ta flere debatter rundt. Nei, man kan jo, spørsmålet er jo såre enkelt, er dere enige, dere to, om at det skal være nullprofitt i velferden? Ja eller nei? Nei, altså vi har jo en annen linje der, vi er nok ikke like religiøse på det, men poenget her er jo at vi har jo vunnet et valg også på et linjeskifte når det kommer til hvordan vi bruker de offentlige pengene på velferd. Ok, ja, er på takk, takk for svaret, det var jo egentlig oppklarende. Vær så god. Ja. Kari Lise Jakobsen Eidiar, du er daglig leder i den private medisinske klinikken Legevakt Vest, og du er fastlege og spesialist i annen medisin. Ja. Hva synes du om dette her? Jeg synes det er trist hvis dette resulterer i at vi mister det private tilbudet. Og jeg synes det er fryktelig trist for pasientene våre. Vi har i mer enn 30 år hatt et todelt helsevesen, og man kan mene hva man vil om kommersielle aktører, men det som er sikkert er at vi har hatt en utrolig god utvikling disse 30 årene. Jeg har jobbet som lege i mer enn 20 år av disse årene. Jeg har en fot i begge leire, og jeg ser fordelene og svakhetene hos begge. Men det som er uomtvistelig, det er at vi har sammen fått på plass et økt helsetilbud. Vi har økt levealderen. Vi har økt livskvalitet. Men en ting er viktig for meg å si, fordi jeg opplever at dette er et uheldig innspill. Jeg opplever at vi nå går inn i en innmari uheldig polarisering, for plutselig så dreier det seg nå om dere, så dreier det seg om vi, og det dreier seg om oss. Og det som er sikkert, det er at vi har med oss Gerhardsen i ryggraden, alle vi som bor i Norge. Vi har med oss sosialdemokratiske tankesettet i frontalkorteks. Det medfører at vi er solidariske i måten vi jobber på, i måten vi tenker på. Vi kommer ikke til å bli et Amerika som kommer til å ha et helsevesen tuftet på forsikring. Det må jo nesten gå til deg. Ja, som alle føler at de er sosialdemokrater i hjertet og sinn, så er jeg veldig, veldig glad for det. Men det viser seg jo i hva man mener og gjør politisk. Og det er ikke det samme å drive en hvordan som helst privat bedrift og skulle drive privat virksomhet på helse. Men det private skal jo fortsette å være, det er jo også et supplement til det offentlige, der det er behov og der man kan levere kvalitet. Men det er jo ikke det å være noe supplement hvis det ikke kan tjene penger, det er vel opplagt. Men vi har jo både kommersielle, vi har ideelle, så private er jo ikke bare kommersielle. Ja, men skal det kommersielle omfanget øke? Skal det begrenses? Hva skal skje? Men poenget, nå har man jo, skal man sette ned et utvalg som skal se på noen løsninger, og så skal vi drøfte de modellene når de kommer, men de har vi ikke den dag i dag. Så inntil utvalget kommer, så mener ikke Arbeiderpartiet? Jo, vi mener veldig mye, men vi kan ikke mene at utvalget skal komme. Kan jeg bare få komme en kommentar? Det denne pandemien har vist oss til det fulle, det er at sammen er vi gull. Vi har fått noe helt fantastisk. Vi har kanskje vært det landet i verden som har kommet best ut av det, nettopp fordi private offentlige aktører har samarbeidet. Okay. Og det å ikke ta med seg det, men da å starte med å skulle lave et utvalg og vurdere å legge vekk tjenesten, det er for meg helt komplett uforståelig. Line Herning, velkommen til deg, daglig leder for Velferdsstaten og forfatter av boka Velferdsprofitørene, som er et begrep man etter hvert, eller mange, har festet på en del aktører. Ser du noen her som er det? Ja, altså, her kan man på en måte si at det illustrerer to ulike utfordringer. Da. Sånn som jeg, utenfor det jeg har forstått, så driver Oslo Legevakt Vest, Oslo Legevakt Vest, ja, driver et helt privat tilbud. Og det har aldri vært en del av den debatten som jeg har ønsket å reise. Det er mer aktører som Valeris. Og noe av poenget med velferdsprofitørbegrepet er jo å bryte opp den debatten hvor man snakker om de private. Og der synes jeg Aleris er et godt eksempel. Nå står vi her med direktøren fra Aleris i studio. Jeg skulle veldig gjerne hatt eierskap.
eierne stiller aldri opp i debatt. Aleris er eid av oppkjøpsfondet Triton, som opererer fra skatteparadisene Jersey og Luxemburg, og de er ikke interessert i å være med i norsk debatt. Og det er et av mange problemstillinger rundt at vi har fått en ganske dramatisk kommersialisering av norsk velferd. Og det er helt andre aktører vi snakker om i dag enn de som har vært i velferdsstaten over mange år. Ja, da skal du få svare. Takk for at du er her da. Anita Thunholm, du er altså administrerende direktør i Aleris. Hva forteller det deg at dere er eid av Triton? Jeg tenker at det er en bra ting at noen er interessert i å investere i norsk helsetjeneste. Det skal vi være glade for. Om de sitter på Jersey? Om de sitter på Jersey. Vi har sykehus og medisinske senter over hele Norge. Og vi leverer helsetjenester til samtlige av de fire regionale helseforetakene. Men først og fremst er det stadig flere private pasienter som kommer til oss. Enten at de betaler selv, eller at de kommer med sin helseforsikring. Og mange av dem sier at de kommer til oss fordi at vi leverer veldig god kvalitet, god pasientbehandling. Og de har lyst til å komme til de dyktige legene som er hos oss. Men akkurat nå så er det også veldig mange som sier at de kommer fordi det er så veldig lenge å vente i den offentlige helsetjenesten. Så kommer dere bare og alltid i tillegg til? I tillegg til? Det vil si, dere fortrenger aldri offentlige helsetjenester dere. Dere kommer bare på toppen liksom. Jeg mener at vi hjelper til og tar unna de pasientene som det offentlige selv ikke klarer å ta, og vi bidrar til en enda bedre helsetjeneste. Er det her uenigheten egentlig er? Det er mange uenigheter, tror jeg. Vi tar noen av. Ja. Nei, men en av de, altså, jeg vil litt tilbake til det velferdstjenestutvalget som du har henvist til flere ganger, fordi det var en utredning på 600 sider, jeg tror kanskje ikke det er så mange som har lest alle. Jeg har det. Men et av de hovedpoengene der, for du henviste til inntjeningstall og sånt nå, det var at vi har faktisk ikke innsyn i pengestrømmene. Du setter altså ned et offentlig utvalg for å finne ut av pengestrømmene. Stortinget vil vite pengestrømmene i disse firmaene og konkludere med at det kan de ikke finne ut av. Det eneste de får, det er noen marginer, men vi vet ikke hvor mye på en måte penger som er forsvunnet før vi kommer til driftsmargin. Og det betyr at de tallene som du viste til her, er på en måte, det er det beste vi har, men de er ganske dårlige. Ja, og du skriver dette utvalget at de klarer ikke å finne en superprofitt. Ja, de klarer ikke å finne størrelsen på profitten, og derfor så kan de heller ikke estimere om det skal kalles superprofitt eller ikke. Tunnel først. Vi driver en lavmarginbedrift, og vi har en driftsmargin på under 3%. Det er vel under halvparten av det gjennomsnittet av norske bedrifter har. Og ja, vi har utenlandske eiere, men nei, de tar ikke ut utbytte. De reinvesterer heller de pengene tilbake inn i Aleris, så vi kan hjelpe enda flere pasienter. Jeg har akkurat kommet hjem fra Bodø, der vi har vært annonsert at vi skal bygge et nytt sykehus der oppe, for det er en landsdel med stort behov for helsetjenester. Men det jeg viste i sted, Tunnel, var jo at det er nettopp i spesialisthelsetjenesten der faktisk størst driftsmargin, og det er ut fra de offisielle, eller de tallene som er tilgjengelige. Ja, det var litt... Over 6% der, så det betyr jo, hva er det oljefondet regner med å få tilbake? Det er 3% er det de regner med å få, oljefondet. Ja, så det er ganske godt da, 6%. Vi er 3%, under 3%, så det snittet kan ikke jeg uttale meg. Bransjen, ja, ok. Takk. Som privat aktør, vi tar en stor risiko. Vi vant et anbud for Oslo kommune, hatt hovedansvaret for den mobile testingen i Oslo. Vi hadde en garanti på 100 betalte tester i uka. Vi satt og var pålagt å svare til fluktuasjonene i pandemien hele veien. Vi tapte 2 millioner kroner i fjor høst. Det er mye penger for en liten bedrift som oss. De kunne kosta oss skjorta, men det er en risiko man tar. For oss har dette endt bra. Vi har gått ut på plussiden penger vi nå kan investere og videreutvikle oss. Hvor mye da? Hvor bra har det gått? Tallene er snart ferdig. Så vi har tjent gode penger, og ca. 50% av det kommer fra inntjening til Oslo kommune. Jeg er kjempestolt av det. Det gir oss mulighet til nå om få uker etablere Norges første bedriftslegevakt. Vi skal ansette flere folk, flere penger går tilbake, og vi kan tilby enda bedre legetjenester og bedriftshelsetjenester. Så dere hadde ikke gått rundt uten Oslo kommune? Jo, det hadde vi. Okay. Det hadde. Bergstø, hva vil du si om det dreier seg om flyktningkrise nå, da, eller det dreier seg om pandemien? Hva vil du si til de private som faktisk stilte opp og utførte tjenester som samfunnet var helt avhengig av?
hvordan vi skal bygge opp beredskap og fellesskap, det er noe annet enn hva er det man er nødt til å gjøre akutt i en pandemi. Og så er det ikke sånn at SV kritiserer dem for sitt arbeid. Det vi gjør, det er å ville endre regelverket, sånn at det ikke er mulig å ta ut profitt. For spørsmålet er, hva er det vi skal med velferden? Jo, vi skal dekke noen grunnleggende behov. Vi skal sørge for at behovet for helsehjelp og omsorg blir ivaretatt. Og jeg har selv vært barnevernsleder i en liten distriktskommune, der det har vært kjempetøft å bygge opp gode tjenester, men der det har rullet ut med gode tilbud på glanset av papir fra de store kommersielle aktørene. Og problemet er at veldig stor del av offentlig sektor nettopp har gått den veien. Og det er derfor vi er nødt til å ruste opp i fellesskap, fordi vi vet at det er da vi investerer i egne folk, det er da vi har politisk kontroll, og det er da vi vet at hver krone som settes av til velferd, hver krone som settes av til barnevernsbarn, går til ungene, ikke barnevernsbaronene. Og det er det vi vil sikre. Men jeg synes Bergstø er inne på et veldig godt poeng. Hva kan vi få av tjenester? Jeg tror debatten bør dreie seg like mye om det. For det vi ser da er hvordan private bidrar til at folk flest som følger oss her får gode tjenester. Så det er to debatter egentlig. Hvor gode tjenester får du, og hvor mye skattepenger bruker du på å få de tjenestene? Og det vi ser da, det er at de private bidrar til å konkurrere, så du får ned pris. De bidrar til å levere gode tilbud og gode tjenester, slik at folk flest blir fornøyd. Og jeg mener at dere to som nå har tatt initiativ til dette nullprofitutvalget, dere bør dokumentere at du får like gode tjenester og like mye tjenester for skattepengene gjennom det at dere nå ønsker å ta de private ut av denne virksomheten. Det kan skade muligheten til å gi folk gode tilbud for de skattepengene vi har, og det kan vi ikke sitte og se på. Vil du forklare for oss hvordan dette nullprofittutvalget og hvordan en nullprofittmodell vil påvirke disse to? Altså, det er jo helt åpenbart at vi vil en annen retning enn hvor man har vært de siste 8 årene. Men jeg vil bare si veldig tydelig, det er ingen som kritiserer de helsepersonelle som har jobbet i den pandemien. Vi har hyllet alle sammen, enten jobber i det offentlige eller i det private. Og jeg vil også si at det finnes veldig mye god behandling også i det offentlige helsevesenet. Og våre mål er jo å styrke nettopp det offentlige helsevesenet, fordi det er for alle. Og et viktig element i det her er at helsepersonell er en begrenset ressurs. Så i det man tar inn helsepersonell inn i det private, så blir det mindre til det offentlige, som har større oppgaver på vegne av samfunnet. Alt fra utdanning til forskning til intensivkapasitet, føde, barsel, kroniske lidelser og så videre, som er ekstremt viktig. Så det får noen konsekvenser om man skal fortsette å ha den økningen med private aktører, og flere leger for eksempel går inn i det private, i stedet for at vi får flere fastleger hvor vi faktisk har en krise. Jeg bør ta opp i tråden i forhold til det du sier med non-profit. Det kan man tenke seg en ideell verden. Hva er det som har ført forskningen og utviklingen frem innenfor medisin? Det er i all hovedsak det private næringsliv. Hva skjer hvis muligheten for kommersialisering og muligheten for utbytte forsvinner? Dessverre så er insentivene borte. Og da kan man snakke om politikk. Dette er ren økonomi. De blir borte, og vi kommer til å få et så mye dårligere helsetilbud i årene som kommer, dessverre. Hva vil en nullprofittmodell bety for et selskap som Aleris? Jeg klarer ikke helt å forestille meg. Jeg tenker at jeg synes egentlig debatten er litt underlig. Hvorfor diskuterer vi ikke heller noe som er mye viktigere? Hvordan hjelper vi de 350 pasientene som fikk sine avtaler avlyst gjennom pandemien, eller de 150 000 nordmennene som står uten fastlege? Det er jo det vi må snakke om. Hvordan dekker vi det helsetilbudet som er her nå? Og jeg har lyst til å si, jeg får snakke alt for lite. Vi har vist at vi kan levere helsetjenester av god kvalitet til en lavere pris, billigere enn det de offentlige sykehusene gjør på enkelte områder. Det handler også om å få mer helse ut av hver krone, og helseminister Kjerkol har jo også sagt at det er riktig og viktig å benytte seg av private som oss, der vi kan hjelpe til. Nå må vi diskutere hvordan vi på best mulig måte skal ta i bruk alle gode krefter for å hjelpe de pasientene som trenger oss. Vi gjør det i dag. Jeg tror også vi må spørre oss hvilke krefter vi vil at skal være med, og jeg synes det er interessant at man skryter av å ha fått ned prisen uten å si hvordan man får ned den prisen. Fordi helsetjenester og velferdstjenester handler i veldig stor grad om folk som hjelper folk. Og det vi ser er at det aller tydeligste konsekvensen av kommersialisering av velferden, det er at det går utover de som jobber i disse tjenestene. Det presses på
lønn, det presses på pensjon. Og hvis vi skal rekruttere helsepersonell fremover, så tror jeg ikke det er en god strategi. Og så må jeg få arrestere Aleris-direktøren på en ting, som er en gjenganger i denne debatten her, og du sier vi tar ikke utbytte. Et internasjonalt finansfond er helt uinteressert i et årlig utbytte. Det er derfor vi snakker om profitt, for det er en mye bredere. Det er mange måter å hente penger ut på. Utbytte er bare en av de, og jeg synes det er provoserende at man i en debatt på en måte fremstiller det som om man ikke tar ut penger. Det er provoserende. Ja, det må du, det gikk så direkte på deg, så det må du svare. Det er sånn det er. Altså, vi har, jeg opplever at vi har veldig gode eiere som er opptatt av at vi skal levere god pasientbehandling og tjenester av høy kvalitet. Det er den beste måten at Aleris stiger i verdi på, og det er det de ønsker. Og hvis ikke vi leverer kvalitet, så vil ikke pasientene velge oss ved neste korsvei, og oppdragsgiverne vil heller ikke velge oss. Er det sant det her, at de har dårligere arbeidsvilkår? Nei, det der er ikke sant. Nei, det er, og det er ikke så sant. Mange påstander som kommer til debatten, så vi må slå tilbake på. Velferdstjenesteutvalget har vist det at det er i noen tilfeller lavere lønn, i andre tilfeller høyere lønn. Våre ansatte, våre fleste. Og arbeidsvilkårene er gode. Så jeg tror at vi må vri denne debatten nå bort ifra de der påstandene der til hva er det vi skal tilby de som bor i Norge? Vil du supplere det? Jeg, bare, en ting. Jeg er så lei av å bli fremstilt, eller at vi som private aktører blir fremstilt som noen grådige beist. Alle mine testere har hatt over landsdekkende tariff. De har 315 kroner timen, vet du hva, det tilsvarer årslønn. Det er 615 000 kroner. Yes. Men det her er ikke et spørsmål om hvem som er. Dette er et spørsmål om hvordan er det vi skal organisere velferden. Det er et spørsmål om hvor skattebetalerne sine penger skal gå. Og derfor så er det veldig, veldig unyansert det som sies her. Fordi det snakkes om privat i stort. Det vi foreslår, det er at skattefinansiert velferd, det skal gå til velferd, punktum finale. Og da vil vi stoppe muligheten for å ta ut profitt, og det tror jeg de aller fleste vil forstå. Fordi valgfriheten til folk handler ikke om logo på skjorta, men om folk kommer hjem til den når de trenger det. Mange lurer jo da på det. Rødt og SV vil ha en tannhelsereform. Den skal vel bemannes med private tannleger, eller? Tannleger er jo veldig stor grad privat i dag. Det er jo derfor det ikke holder å bare pøse ut penger til tannhelse. Skal de bli offentlig ansatte? Nei, men det må reguleres. Det må være veldig tydelig. Ja, det? Nei, det betyr at man må ha tydelig prising på hva ting skal koste. Så de skal inn på statlig tariff, da, de tannlegerne? Det må jo utredes og lage systemer nettopp for å sikre at en tannhelsereform ikke innebærer at pengene tyter ut i private lommer, men går til tannhelse til folk. Og det er jo derfor vi begynner gradvis. På, ikke sant? Tannleger tjener jo ganske bra. Hvorfor skulle de ville være med på reformen din hvis de tvinges inn på en statlig tariff? Fordi tannleger ønsker å styrke tannhelsetjenesten. Men jeg tror det fantastiske helsepersonellet som fremheves her ikke vil slutte å være helsepersonell om man sier at profitt i velferd ikke skal være måten vi driver velferden på, fordi vi får mer igjen om vi bruker pengene til det vi har satt dem av til. Jeg må si helt til slutt, altså det er jo i en privat bedriftsnatur at man også skal tjene penger, så la oss bare slå det fast. Ja. Men, og det er det premisset vi også kjøper når vi sier at vi trenger også supplementet. Men det viktige også for denne regjeringen, det er jo å sørge for at så mye som mulig av fellesskapets midler skal gå igjen til offentlige gode tjenester. Og derfor kommer det til å bli en kursendring. Vi kommer ikke til å fortsette med de privatiseringsreformene som har vært. Fritt behandlingsvalg skal bort. Det er kjempebra. Det er så usolidarisk, for det som er resultatet av det, det er at de som har en velfylt lommebok, de kommer til å kjøpe seg tjenestene, så kommer køene til å øke. Ja. Det er resultatet. Det er helt forferdelig. Men jeg er uenig med deg. Det er en egen debatt det der om fritt behandlingsvalg, egentlig. Den kan vi ta en annen gang. Takk for at dere kom. Takk for debatten. Når lyset slukkes her i studio, så piler jeg opp til pulten min for å lage en podcastversjon av debatten. Og der sier jeg litt om hvordan den